Jeg har fått et veldig hyggelig oppdrag, det er å takle av i Skiforbundet. Kan du tenke deg? Det kom den fra. Du har ikke feil på ski, eller da? Nei, ikke feil på ski, og jeg liker egentlig vinter. Det er jo samme gutt. Det kan jeg være ærlig på, men det som er min oppgave, det er jo da å prøve å fordele noe av de kulturtrekkene som Aksel er inne på, som er universelt jubile rundt de som vinner. Det å få det til å spre seg i norsk idrett, i norsk idrett. Sånn at det er flere som kan ta trekket, og også ha forutsetninger til å kunne tåle, ikke bare mentalt, men rett og slett være god nok i bånd til å kunne gjøre de prestasjonene. Men jeg vil da benytte anledningen til å takke. Vi har hørt veldig mye fra deg nå, så vi skal ikke rippe om så mye faglig, men det som vi kjenner på da, det er jo at Aksel har jo da vært en kulturbærer, og han har blitt en kulturbærer gjennom å være sammen med andre. Det har vært en slags stafettkunde, og det har vært noen som har vært noen før. Du tok ansvar, du tok jobben med å virkelig utnytte utfordringen, gi tilbake, og så jobbe for dine egne prestasjoner og være best i verden som artinist i ganske mange år. Og så har du vært med å bygge opp